Hei og hjertelig velkommen til Dansimen min. I dag er det bare sånn liten, rar liten video. Yay! Nå er det ikke lenge til 2016. Det er bare noen få dager til. Jeg gleder meg så sinnssykt til 2016. Det blir jo helt fett. 2016 kommer til å bli det beste året innen YouTube, i hvert fall innen norsk YouTube. Så det blir jo helt fantastisk. Så, ja, herregud. Dere ser fortsatt juletreet står der. Det står der. Det står der i scenen. Og så ser dere den nissen som sitter oppe på terrariumet mitt der. Som dere har sett, så har vi et akvarium og et terrarium. Så vi har pinnedyr, og vi har fisker, og vi har masse rare ting. Og så ser dere Color Line som står der. Der er Color Line. Og så ser dere da en bitteliten fugl der. Den har jeg faktisk kjøpt i Ålesund. Så vi har vært i Ålesund, og vi har vært i Molde, og vi har vært i Trondheim, og vi har vært i Geiranger, og vi har vært i mange, mange steder. Så, ja, det var da i 2014, tippet. Ja, yes, og så skal jeg vise dere en ting. Vi har fått noe nytt, som heter Power Cube. Det er sånne, sånne greier som du kan sette på veggen, og så kan du bare sette den der, og så kommer det masse greier ut av den. Neida, det gjør ikke det, men det er sånn til å sette stikkontakter i. Så hvis jeg liksom skal lade noe, eller vi har ting, så kan vi bare sette den liksom på veggen. Sette den på veggen her. Ikke akkurat der, men litt lenger bort. Så ja, det kan vi. Så ja, jeg gleder meg til 2016. Det håper jeg dere også gjør. Ja, masse greier her. Og så, sånn. Men ja, det her var bare en liten, rar, liten video. Som jeg bare, vet ikke hva det her skulle være, men ja, da sier vi ha det, så gjerne del videoen med denne, gi den en like, kommenter. Har du ikke abonnert på denne siden, så kan du gjerne gjøre den og bli en del, og sånn. Ha det!